nå skal jeg til Kragerø, hvor jeg hadde en fantastisk kirkekonsert med Kragerø Pikekor for noen måneder siden. Og nå det en slags reunion da. Jeg tar meg litt tid til kos av og til også. Det ikke alt som trenger å være en kommersiell konsert. For eksempel Sommernatt i fjorden spilte vi. Det min favorittlåt av alle norske, av Kjetil Bjørnstad. Så kanskje vi kan ordne til en eller annen framførelse på en klipp eller holme eller et eller annet sånt. Så lenge det ikke regner sånn som det gjør nå, da. Det regner ikke på Jomfruland. Jomfruland? Ja. Heter det? Det heter det. Er du klar for Jomfruland? Nei. Ja. Suddenly I'm famous and people know my name. I've got a thousand girls just waiting and therefore it's a shame that my heart has... Ja, den hunden der, hvilken av de er som blunker med øyet? Det er Milo. Ja, ikke sant? Og da, hver gang nå, så skjønner han at når han skal ha oppmerksomhet, så begynner han bare å blunke sånn med øyet. Og så får han nye, så får du oppmerksomhet. Dere er alias dere også. Jeg tok med meg det, ja. Men da har vi lik smak. Veldig bra. Skikkelig afrikaner. Hei, hvis det du heter. Ja, du ser ut som en Håkon med to. Ja. Ok. Neida. Ta bilde. Du stiller på lyden. Jeg stiller på lyden, ja. Der! Å, herre. Gamle tanter, vet du. Det liksom ikke borte. Nei, nå borte nå. Nei. Å, tante. Det det som så deilig. Når jeg tenker meg om, så egentlig det første gangen jeg har en sånn reunion uten at det noe kommersielt over det. Det veldig deilig. Da føler jeg at jeg virkelig har venner. Og kontinuitet i livet, ikke sant? At man møter igjen folk som man har møtt før. Veldig morsom sted, altså. Men nå har jeg i hvert fall våknet, på en måte, kanskje. Så har jeg gjort hele morgenstellet og pusset tennene og barbert meg og skåret meg på overleppet og sånn. Så nå er jeg klar for å møte koret. En veldig medgjørlig gjeng, hvis jeg husker riktig. Der de der, da. Hei! Der dere. Hei. Takk for sist. Jeg hørte dere på kaklingen. Men dere aner ikke hvor deilig det er. Så, hei. Hei! Aner ikke hvor deilig det er for meg å møte dere igjen. Det så sjelden jeg får møte folk igjen som jeg har jobbet med før. Så tror du eller ei, dette her er denne dagen, kan man si, er den ultimate ferien min. Yeah.
Åh, hei, hei. Nei, nå koser jeg meg skikkelig. Definitivt. Og man sier på sånne der reunions og sånn som vi har nå, at man skal bare ha lave skuldre, og det her skal bare være kos, men jeg skikkelig perfeksjonist. Særlig på sånne ting, som ikke har noe med det kommersielle konsertet eller sånt. Jeg blir så påpasselig på at alle skal ha det bra, at det skal være en fin dag, at jeg føler veldig mye ansvar da. Og da blir jeg så glad når det går så fint, sånn som det gikk nå. Det var så kjempehyggelig at han kom hit og hadde konsert med jentene våre. Og det tror jeg du likte selv også. Gjorde du det? Jeg elsket det, det er jo derfor jeg kom tilbake. Ja, det er jo egentlig sånne øyeblikk jeg lever for da. Enten det er jobb eller ferie, at man deler det med andre folk. Hvis man har hatt en fantastisk opplevelse, men ikke har noen å mimre om det med, så er det som om det nesten ikke har skjedd. Mens jeg vet at dette treffet her, midt i all stresset mitt, denne fantastiske dagen med jentene i koret, det har skjedd definitivt, og jeg superglad, og så går ferden videre.